Hei folkens, Snubbelk her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så skal jeg gjøre noe jeg ikke har gjort så veldig mye før. Jeg tror jeg kanskje har hatt en eller to unboxinger før. Så nå skal vi prøve på noe. Jeg har nemlig fått tilsendt av Corsair et Vengeance 2100. Det et trådløst headset, som veldig billig. De sa at det skal konkurrere mot Astro headset, som jeg har brukt, hvis mange av dere har fulgt med ordentlig nøye hvordan headset jeg har hatt på hodet. Så i dag så skal vi teste Corsair headsetet. Jeg lovet dem å lage en liten video på det her. Så jeg skal ta og prøve og se om jeg klarer å åpne opp det her. Jeg har nettopp klippet mine negler. Så vi tar til bruk en... Nå fikk det skruer rundt her. Men vi tar til bruk en liten sånn her fin skrutrekke, bare for å prøve å åpne opp her. Skal vi se. Sånn. Vi har åpnet opp et, sånn at vi får sett på det headsetet her, hva det her for noe. Jeg veldig spent. Jeg så headsetet ligger til rundt 1000 kroner, avhengig av hvor du kjøper det på. Komplett var vel noe av det dyreste med 1200 kroner. Så jeg veldig spent. Et headset til rundt 1000-lappen, det imponerende. Fordi trådløse headset, det dyrt. Skal vi se. Ok. Skal vi se her nå. Nå jeg spent. Hvordan skal dette klare å konkurrere med sånne superdyre headset? Det jeg veldig spent på. Siden hvis mange av dere vet mye om musikk og lyd og sånn, så det generelt ganske dyrt. Så vi får se hva som oppi her. Vi har i hvert fall headsetet. Oi! En ting jeg skjønner med en gang i hvert fall. Det mye lettere enn Astro sitt. Det liker jeg. Jeg skal ta av plastikken snart. Vi skal gå gjennom hva som her sånn. Her en USB-forlenger. Antagelig fordi du skal få lettere signal, antagelig. Siden det her går på USB. Så det støtter ikke konsoler eller noe sånt. Det kun PC og Mac, vil jeg tro. Det skal vi finne ut av. Vi skal teste dette. Her følger også med en ladekabel. Det skal kunne gå an å høre på, altså bruke headsetet mens du lader, så det jo flott. Og her vel da USB-stikken, som du bruker til å, hvordan får man ut denne? Skal vi se. Som man bruker da til å få signaler. Så det jo supert, bare en sånn enkel liten en. Følger med en liten guide her, det visst nok ikke noe drivere eller noe sånt, så... Det jeg tenker vi skal gjøre nå å ta og teste headsetet, så skal jeg komme tilbake med hva jeg syns. Ok, så nå har jeg lekt meg litt med dette headsetet. Det faktisk veldig imponerende. Det sitter utrolig godt på hodet. Det føles veldig lokka. Det ikke noe tungt. Nå har jeg strømmen i, skal vi ta den ut. Sånn. Helt trådløst. Ganske fantastisk. Jeg satt på litt musikk og hørte på det. Det var veldig behagelig hvis du har på sånn 20-30%, og du kan gå hele veien opp til 100%, og den bassen og lyden og alt sånt, det blir så høyt at wow! De høytalerne i det headsetet er utrolig gode. Det veldig mye for penger. Det et ganske billig headset. For så vidt, i forhold til veldig mange andre konkurrenter i hvert fall, som Astro sitt trådløse headset. Det koster veldig mye mer. Så det et veldig godt headset for pengene. Jeg har tatt en liten mikrofontest, som dere kan høre nå. Dette mikrofontesten til Corsair 2100. Så du lurer kanskje på hva jeg synes om headsetet. Nå har jeg sittet og lekt meg litt, som sagt. Til den prisklassen her så det veldig imponerende. Nå har jeg prøvd Logitech G35, som jeg mener det trådløse. Ja, det i hvert fall det trådløse versjonen, om det G900 eller hva den heter. Så blir det ganske knust av Vengeance 2100, rett og slett. Jeg har jo brukt Astro A50 ganske lenge. Nå må jeg si at Corsair har gjort en bra jobb der. Det utrolig lav pris i forhold til hva Astro leverer. Nå har jo Astro også tilgang til, eller du kan bruke Astro til konsol og alt sånt samtidig også, så det en liten sånn ting du må tenke på. Men det et utrolig bra PC-headset. Jeg vil anbefale alle det som ikke har lyst til å bruke skjorta på et nytt headset, så Corsair headsetet supert. Så uansett, det virker veldig solid, sitter godt på hodet, det mye lettere enn veldig mange andre headset, og det
synes jeg veldig viktig. I hvert fall når du skal sette deg ned og spille et spill i 8, 10, 12, kanskje en all-nighter, kanskje du skal døgne med gaming, så vil jeg tro at det headsetet her er et godt valg. Jeg gleder meg veldig til å bruke det. Jeg kommer til å bruke det hele tiden når jeg på TG. Da kommer jeg også til å livestream en god del med deg. Så det blir veldig spennende, og jeg vil gjerne høre hva dere syns om det. Er det noen der ute som har Corsair Vengeance 2100, så kommenter gjerne i kommentarfeltet hva du syns om det headsetet. Hvis det noen som har prøvd det, kommenter gjerne dere også. Så vil jeg bare takke for meg, og takk for at du så videoen. Sett gjerne en tommel opp, kommenter hva du syns, og subscribe hvis du ikke har gjort det. Så snakkes vi!